Borgerstyrt personlig assistanse med assistansegarantist en annerledes måte å organisere BPA på. Det vil si i praksis at det meg som leder for ordningen til Brita, for det hun som har personlig assistanse. Og da leder jeg til beste for deg, Brita, for jeg kjenner deg så godt, fordi jeg mammaen din, og da jeg veldig nærstående til deg, og vet hva du vil, og hva du trenger. Og Brita, hun har 4-5 assistenter, som jobber i fast plan, og de gjør forskjellige ting. Fordi at Brita har et større assistansebehov enn andre barn på hennes alder, i og med at hun sitter i rullestol. Ikke sant, Brita? Og for at ikke jeg og faren skal bli helt utslitt, så det da lurt å ha assistenter som kommer hjem. Fordi BPA en måte å organisere praktisk assistanse som gjør at du kan bo hjemme. Skal du bare understreke viktigheten av dette her nå? Og så vise at du kan lage en del lyder du også, ja. Det bra. Hvem som helst av barn får bo hjemme. Og det jo liksom, når de diagnostisert med et eller annet funksjonshemmet, et eller annet spesielt, så det plutselig at da kan de bo borte. Barn som trenger det mer enn noen andre, som har vanskeligheter med å orientere seg i tid og rom og relasjon. Skal de måtte flytte vekk fra hjemmet sitt? Det gjør ikke Brita. Hun bor her. Og i hverdagen så har Brita en assistent hver ettermiddag etter skole. Og så har hun assistenter i helgen, men ikke alltid på kvelden, og ikke alltid hver dag heller. For hun jo hjemme sammen med oss også, uten assistenter. Men BPA gjør det mulig at hun har assistanse på julaften, for eksempel. Første juledag i familieselskaper. Når vi på ferie, at både hun reiser alene med assistenter sammen med søstera si, eller at vi reiser hele familien med assistenter på slep. Mye heller det enn å slite seg totalt ut fordi at familien skal ha ferie alene uten noe som helst assistanse. Nei, det gidder ikke vi. Nei, nå har vi akkurat vært i Syden, og da har mamma bare vært mamma. Og det deilig. Nå det meg som leder, jeg assistansegarantist og har et budsjett å forholde meg til, og det går bra. Sånn at vi bruker det budsjettet i løpet av et år, bruker alltid for mye penger i begynnelsen av året, for det røde dager og alt mulig, og påske og sånn, og sommerferie, og da får jeg alltid strenge brev fra Europa at nå har du brukt for mye. Og så tar vi det igjen på slutten. Og i jula så det ikke så veldig mye assistanse, for det har vi ikke råd til. Men det går bra. Fordi poenget også at du kan bruke det fleksibelt, sånn at før så måtte vi søke kommunen hvis vi skulle på ferie, eller om de kunne være så snill å få sommeravlastning eller noe sånt. Nå bestemmer vi alt det selv av hånd om pengene og vet hva du har å forholde deg til. Blir du bedt til bryllup eller barndåp, så vet du at ungene kan være med. De blir ikke usynliggjort og plassert på et avlastningshjem fordi at mor og far og andre barn skal i familieselskap. På den måten blir de jo usynliggjort. Til slutt så det ingen som spør etter Brita lenger. Hun på avlastning. Hva slags liv det? Hvis kommunen hadde fått bestemme og ikke innvilget BPA til Brita, så hadde Brita vært plassert i barnebolig. Brita har rett på å leve livet ut fra sine forutsetninger og med det hun driver med og sine interesser, men det har jeg også, og det har resten av familien også. Men familien skal heller ikke slite seg ut, og dermed så det viktig med assistenter. Og så kan du plukke ut de assistentene man vil ha, som passer sammen med Brita, og som passer sammen med familien. Det veldig viktig med kjemi her. Folk du kan tenke deg å reise på ferie sammen med. Fordi du får jo et veldig nært forhold til assistentene. Både Brita gjør det. Hun må assisteres i alle daglige livssituasjoner. Alle situasjoner i livet. Og familien også. Altså, vi må ikke assisteres i den grad, men vi må leve med dem. Jeg sammen med Brita og gjør hverdagen til Brita så normal som mulig. Og gjør det stort sett egentlig alle vanlige 11-åringer gjør, for så vidt. Brita opptatt av mye av de samme tingene. Hun veldig glad i å ri, så det gjør vi veldig mye. Vi kommer veldig nært hverandre, Brita og jeg og egentlig alle hennes assistenter. For Brita trenger jo stort sett hjelp i alle livets situasjoner. Og det krever jo at man har en respekt for Brita som individ, at man tenker på å ta vare på hennes integritet, og at hun blir jo veldig sårbar. For hun har jo på en måte, Brita har jo ikke noe språk, og at du må være var på å ta Britas signaler
på alvor. Jeg vet at jeg gjør en god jobb når jeg ser at Brita har det bra. Og da å kunne slippe Brita og se at Brita kommer seg av gårde der hvor hun vil, helt på egen hånd, og da ler og gurgler og dukker og koser seg akkurat som alle andre barn gjør, det er helt fantastisk. Og det kunne hun ikke gjort hvis hun ikke hadde hatt den type ordning som hun har. Det er en veldig god følelse å vite at jeg kan gjøre livet til Brita bedre. At du har en organisasjon som Uloba i ryggen, i tillegg til å ha en arbeidsgiver, at det gir deg en enorm trygghet. Å vite at uansett om det skulle være noe, så kan du henvende deg et sted og få råd og få veiledning hvis det skulle være noe. Det er en trygghet. Det er ingenting som gjør en dag bedre enn når Brita ler.